Fordi Jesus har gitt meg et løfte, og det at under lovsang så skal folk bli helbredet og bli satt i frihet fra lenker. Og jeg tenkte på det Stian prekte om her om dagen, om at når menigheten ba, så løsna lenkene til Peter i fengselet. Og det står at han hadde to lenker. Og vi kan ha 1, 2 eller 500, ettersom vi bundet fast, det vet Gud. Så jeg vil bare, du trenger ikke å vente til ettermøtet med å bli fri. Du kan få bli fri under både sang og vitnesbyrd her i dag. Fordi når vi synger om Jesu blod og Jesu navn, så må alle dæmoner bøye seg. De har ingen makt. De må bøye seg. Og kanskje de prøver å reise seg opp igjen i livet ditt, men de må bøye seg for Jesu navn, altså. Amen. Som Jesus for my God en gang på Golgata det blod som gir meg styrke fra dag til dag det skal Når jeg
Hei, hei. Dere frelst? Å, det fint, for da dere skjult I Kristus. Jeg ser bare Kristus rundt meg. Ja, jeg heter Eva Kristin, 43 år, født og oppvokst I Rygge. Jeg har hatt en egentlig ganske flott oppvekst med masse opplevelser. Vært med på møter hele oppveksten, hele uka. Og faren min, han har hatt meg med på rypejakt, og jeg har hogd ved og kjørt traktor med tømmer. Og kjære Jesus, hjelp meg. Og mamma, hun har vært litt streng. Unnskyld mamma, men jeg må bare si det. Og det har ført til litt indre konflikter I forhold til hva jeg har lært om Jesus. Og det gjorde at jeg ville gå mine egne veier. Så jeg rotet meg bort I rus. Fant en type som solgte amfetamin og hasj. Vi fikk 2 barn sammen. Og de ble satt I fosterhjem hos min fetter og kona hans. I 2012. Og tiden etter det, den var veldig tung. Jeg hadde jo på en måte støtt fra meg familien. Og etter at jeg begynte å ruse meg, så støtte jeg fra meg de vennene jeg hadde. Hvis ikke de støtte meg fra seg. Så jeg har også kjent på utenforskap, Enoch. Og det var veldig tungt. Så... 2016-2017 så fostermoren til ungene mine ga meg et bibelvers fra Jeremia 29:11 for jeg vet hvilke tanker jeg tenker om dere sier Herren det fredstanker og ikke tanker til ulykke jeg vil gi dere fremtid og håp og det ble veldig godt for meg selv om det tok noen år før jeg klarte å komme ut av det forholdet jeg var på krisesenteret flere ganger jeg prøvde å flytte hjem til foreldrene mine men jeg flyttet bare tilbake Så fikk jeg et møte med Gud gjennom en invitasjon til en nyttårsfest. Og det var akkurat som det var et lys på den, selv om jeg visste at det skulle bli alkohol, blant annet, på den festen. Så visste jeg at jeg skulle på den festen. Og det gikk på en måte greit av den uka der, men så gikk jeg inn I en psykose der jeg trodde at han jeg var sammen med skulle drepe meg. Og jeg oppe på, på morgenen da, 1. januar, så oppsøkte jeg politi og ambulanse. Og fikk komme inn på DPS først. Og etter en måned på DPS, så sier de det at nå du ferdig her, så nå kan du flytte hjem. Det var uaktuelt. Så jeg fikk hjelp av søstra mi til å komme inn på evangeliesenteret. På Varna evangeliesenter, der ble jeg tatt imot med åpne armer. Det gjorde jeg også på inntaket. Og der sang Jørn, «Jeg fri». Og han sang den sikkert hver dag, kanskje 2 ganger om dagen også. Og det var så bra, det var så fint, den teksten ble så sterk for meg. Selv om jeg kanskje litt lei den sangen akkurat nå. Men teksten der utrolig fin. Den utrolig viktig når du kommer sånn som jeg opplevde det da. Og nå får jeg lov til å være sammen med alle sammen på Varna. Vi støtter hverandre, vi oppmuntrer hverandre. Gjør så godt vi kan I hvert fall. Noen ganger blir vi litt lei av hverandre også. Men det Jesus I alle sammen. Alle sammen har Jesus. Og vi bruker Guds ord for hva det verdt. Og ja, jeg har gifta meg med Helge. Og vi har det kjempefint. Vi står I tjeneste sammen. Vi står I Sion, rådet der vi synger, og på Varna. Og jeg jobber som sjåfør på Varna nå. Og ja, livet herlig, og Gud bare god. Amen.
Jesus. Takk, Daniel. Ja, takk, Jesus. Vi takker deg for denne dagen. Dette dagen som du har gjort. Og vi skal få lov til å glede oss og fryde oss på den. Jeg takker deg, Jesus, for at din nåde nok for meg i dag. Fordi du fullender din kraft i min skrøpelighet. Jeg takker deg for at du har utrustet meg for akkurat denne dagen til å stå her. Og jeg bare legger meg selv i dine hender og det du har lagt på hjertet mitt. Og bare ber om at jeg får dele det i all ydmykhet. Bare ber om at jeg får stå framfor deg i ærbødighet. Med ærefrykt, som du fortjener fordi du Gud, og jeg menneske. I Jesu navn. Amen. Det var veldig kaldt her i dag. Jeg skal bare vise at jeg har pyntet meg. Jeg har hvit skjorte,
som det står i evangeliesenteret med grønt. Så under den her så er jeg veldig fin. Men jeg har blitt så gammel at det er viktigere å være varm enn å være fin. Jeg er tross alt mormor. Jeg er mormor, ja. Jeg heter Sylvia, for de som ikke kjenner meg. Jeg er 48 år snart. Jeg er gift med Jon Pablo. Sammen så har vi en katt. Han heter Alfonso. Han er 4 år. En kastrert hannkatt. Han er ikke mye grei, men han er veldig pen. Jeg har en datter. Jeg håper å si et barn. Hun er jo ikke barn. Hun blir 30 år i år. Og hun har 2 barn som er mine kjære barnebarn. Og som Merete sa i stad, så ble hun kjent med meg i 2006. Så det er faktisk 17 år siden jeg var på mitt første landstevne her på Østerbo. Da var jeg enda ikke innlagt i evangeliesenteret. Men jeg var hadde bodd litt grann i Karasjok, på Dorvonjarga evangeliesenter i Karasjok, som gjest. Så jeg var her nede med det senteret i Karasjok, og deltok på landstevnet. Og da da jeg kom til Karasjok, så la jeg 7 år med rusmisbruk bak meg. Jeg hadde ikke tenkt at jeg skulle inn i rehabilitering. Jeg tenkte at jeg skulle klare meg selv, men jeg klarte meg ikke selv lenger enn at jeg måtte spørre pappa om å hjelpe meg og skaffe meg jobb og leilighet. Da. Så det var derfor jeg reiste til Karasjok, for å få hjelp til det, for jeg hadde mine egne planer. Jeg trengte ikke rehabilitering. Men da jeg kom dit, da var jeg ikke født på ny, men jeg var en troende. Forskjellen på det var at jeg hadde en tro på Gud, men den satt oppi her. Jeg var ikke født på ny, jeg visste ikke at det var noe som het en hellig ånd. Jeg visste ikke at det gikk an å bli født på ny. Jeg trodde jeg hadde skjønt alt og kunne alt. Så da jeg kom opp dit, så ble jeg tilbudt, det var en som tilbudte seg å legge hendene på meg og be for meg, sånn at jeg kunne bli frelst. Men da trodde jo jeg at jeg var frelst, så det takket jeg nei til. Og så kikket han litt rart på meg, så sa han, ja, men da vil jeg legge hendene på deg, så ber om at du skal bli åndsdøpt, så det blir litt fart i dette kristenlivet ditt. Han så jo tydeligvis at det var noe som manglet. Men det takket jeg også nei til, for jeg trodde jeg ikke manglet noen ting. Men det skjedde over noen dager der oppe i Karasjok, som jeg gikk på samlinger, hvor jeg fikk ordet forkynt. Og pappa, som holdt disse samlingene på morgenen, han hadde et favorittema, det var helliggjørelsen. Og først så kjente jeg det irriterte meg veldig. Og hver gang jeg sa helliggjørelse, så tenkte jeg, jeg har jo ikke behov for å bli så himla hellig, ja da, tenkte jeg. Og kjente at jeg ble litt sånn provosert. Men over noen dager så skjedde det noe som ikke jeg kunne forklare. Men jeg kjente at jeg fikk Guds liv på innsida. Så det som skjedde var at jeg ble født på ny ved sannhetens ord. Jeg gjorde det. Selv om jeg ikke skjønte det som ble forkynt, eller likte det som ble forkynt, så ble jeg født på ny. Jeg kjente at jeg gikk fra døden til livet. Jeg gikk fra mørke til lys. Jeg kjente at jeg fikk en kjærlighet på innsida. Jeg som aldri hadde likt mennesker, jeg hadde ikke likt meg selv, kjente at jeg elsket mennesker jeg ikke kjente. Og den freden jeg kjente på, den var helt utrolig. Det var kanskje det mest påtagelige, det var freden. Og jeg skjønte ikke før jeg fikk Guds fred at jeg hadde ufred. Så oppegående var jeg da jeg kom. Men jeg fikk oppleve det og bli født på ny. Jeg ble døpt i Karasjok. Og så fikk jeg lov til å dra på jentesenter etter landstevnet 2006. Det var der Merete måtte barbere hodet mitt.
så jeg var skinhead. På høststevnet på Hopen i 2006 hadde jeg null hår. Jeg var helt blank. Fordi disse rastaflettene som jeg kom inn med, hjemmesnekere rastafletter, de tugga seg. Så en morgen så våkna jeg med bare tre tjafser. Og det var jo ikke pent. Og Merete, hun stakkars, sto en halv dag og prøvde å gre. Fordi jeg ikke ville miste håret mitt. Det funket ikke, så til slutt så måtte vi bare finne fram barbermaskinen. Så det var jo sånn at folk spurte meg om jeg var gutt eller jente. Det var skikkelig. Jeg kom en bort til meg i tabernaklet i Skien og spurte, du, er du gutt eller er du jente? Jeg tenkte, det håret skal bare vokse ut igjen. Jeg har da hatt nettopp hatt 17-årsjubileum som ny skapning. Jeg skulle ønske jeg kunne stå her og sagt at jeg har levd bare i seier disse 17 årene. At jeg bare har gjort det Gud har vilt at jeg skulle gjort. At jeg har lydd ordet i alle anledninger. Det har jeg ikke. Da ljuger jeg, og det skal jeg ikke gjøre. Jeg brukte tid i rehabilitering, fordi jeg hadde en del sår og traumer. Så jeg brukte den første tiden i rehabilitering. Det var ikke mye halleluja for meg. Det var veldig vondt. Men jeg kom igjennom det ved Guds ord og i bønn. Så ble jeg lekt, og etter at jeg var ferdig i rehabilitering, så kjørte jeg på en måte mitt eget løp. Jeg gjorde det jeg ville. Og jeg husker jeg alltid sa at ja, når jeg ba og sånn, så sa jeg, ja, Gud, jeg vil det du vil. Så livet mitt ble et munnhell. Men jeg gikk jo ut og gjorde min egen greie. Selv om jeg sa at jeg vil det du vil, for det var en sånn følelsesmessig. Da. Når du er i bønn, så blir det jo veldig, kunne du bli litt tatt med og greier. Så da var jeg jo helt overgitt, og så gikk jeg bare ut, og så gjorde jeg det jeg ville. Så jeg levde store deler av kristenlivet mitt i opprør på en eller annen slags måte, og det førte til, på sikt, at jeg ble mottagelig for løgnens ånd. For det er sånn at vi har en fiende. Det er sånn at ikke alt du hører eller leser er innenfor. Det er røster, det er mange røster. Det er strømninger i åndeverden. Og fienden vil at vi skal legge oss ned på sofaen, spise potetgull, se på Netflix. Det er en røst som vil at vi skal bruke tida og ressursene våre på oss selv. Vi vil ha digre biler, vi vil ha båter, vi vil ha hytte ved vannet, hytte på fjellet. Vi vil være tynne, vi vil ha store muskler, vi vil være brune, vi vil ha større lepper. Det er en røst som sier at det som er viktig, det er hvordan vi ser ut. Og hvor mye vi eier. Det er krefter som vil binde oss. Fordi løgnens ånd, den binder oss. Det er krefter som vil binde oss til frykt for alt annet enn Gud selv. Det er krefter som vil ta fokuset vårt bort ifra Jesus og Guds ord. Det som virkelig er viktig. Det er faktisk et voldsomt angrep på Guds bilde vårt, opplever jeg, og på Guds ord. Og løgnens ånd, det er Satan selv, og han forvrenger det bildet vi har av Jesus og av Guds ord. Og disse to henger jo sammen. Guds bilde vårt henger jo sammen med åpenbaringer i Guds ord. Og mangel på åpenbaring i Guds ord, det korrumperer Guds bilde vårt. Sånn er det bare. For hvor får vi da Guds bilde vårt ifra? Det er da ifra vranglære og eller egne meninger. Det kan være en kombinasjon. Salomos ordspråk 3:5.
så står det, «Sett din lit til Herren av hele ditt hjerte, og stol ikke på din egen forstand.» Står det faktisk. Så det å bruke våre egne meninger på å danne oss et bilde av Jesus, eller ja, av Gud, det kan vi ikke gjøre. Vi ender opp med å ha tillit til våre egne oppfatninger heller enn Guds ord. Vi plukker Guds ord fra hverandre. Og så må vi også bortforklare og forkaste de delene av Guds ord som ikke passer overens med vårt eget gudsbilde. Det er sånn vi holder på. I stedet for å la Guds ord få justere gudsbildet vårt, det er jo det som er meningen. Trond Eriksen sa på forstevnet at hvis ikke mine meninger, hvis ikke det jeg sier stemmer overens med Guds ord, ja, da er det jeg som tar feil, og Guds ord som har rett. Sånn. Det er veldig, veldig bra sagt. Han prekte om lys og mørke. Det er lys, og det er mørke. Men mørke prøver å fordunkle lyset fra det rene evangeliet. Det er det som skjer. Det er sånn at Guds ord skal jo felle en dom, faktisk, over tankene våre. Det er ikke vi som skal felle en dom. Det er ikke mine meninger og tanker som skal felle dom over Guds ord. Det står i Hebreerne 4:12. Det er ett av favorittversene mine i Bibelen. Så står det, «For Guds ord er levende og virksomt og skarpere noe tveget sverd. Det trenger igjennom helt til det kløver både sjel og ånd, ledd og marg, og er dommer over hjertets tanker og motiver.» Og innimellom så er det jo holdningene våre til Guds ord som er i offside. Det er sånn at vi tenker at mye har gått ut på dato. Og så hører jeg ofte sånn, ja, nei, men vi lever jo i 2023. Det spiller jo ingen rolle, fordi Guds ord står evig fast. Gud forandrer seg ikke, og ordet forandrer seg ikke. Selv om det kommer mange nye bibeloversettelser, så er Guds ord, essensen, innholdet, er den samme. Hvis ikke det er det, så da må vi la være å kjøpe de nye oversettelsene, hvis ikke det stemmer overens med grunntekst. Det er jo sånn at det er mange som tenker det at det som var synd liksom når Bibelen ble skrevet, det er ikke synd i dag. Vi snakker jo ikke om det, eller omtrent. Men det som er definert som synd i Bibelen, det er fortsatt synd i dag. Det er holdningene vi bør ha til Guds ord. Og det er det som er sann ydmykhet. Det er å gi Guds ord rett. Det er ikke sånn at Guds ord alltid stemmer overens med det som er på innsida av meg. Hele tiden så fornyes jeg og helliges etter hvert som jeg vandrer med Gud. Men jeg, uansett når jeg ser at det ikke stemmer overens, så gir jeg Guds ord rett. Jeg har sluttet å prøve å bortforklare de delene av Bibelen som jeg har vanskelig for å akseptere. Eller det som åpenbarer Gud som noe annet enn det jeg før tenkte. Det går et rykte som heter, og det er noe jeg har blitt helt, jeg har utviklet allergi mot et rykte som heter Gud er bare god, han er bare nåde og kjærlighet. I beste fall så er det jo en halv sannhet. I verste fall så er det løgn. Men Gud er ikke bare, han er, har mange kvaliteter. Det jeg nevnte nå, det er kvaliteter ved Gud. Det er bibelske begreper. Men når man tar det ut av sammenhengen, man tar det ut av sammenhengen det står i Bibelen, ut av kapitlet, ut av Bibelen som helhet,
da kan det bli veldig mye rart. Og ofte så blir det feil. Salme 119-160, det er summen av Guds ord som er sannhet. Og ikke noe med at det blir tatt ut av sammenhengen, men vi skjønner jo egentlig ikke hva de tingene betyr. Det er det som er litt spesielt. Og da har jeg lyst til å se litt på Guds godhet. For jeg oppdaget en ting for litt siden. Og det er at det blir brukt to ord i Bibelen på grunntekst for Guds godhet. Og når Jesus sier i Lukas 18:9, hvorfor kaller dere meg god? Det er bare en som er god, og det er Gud. Da brukes ordet agathos. Det er et gresk ord som betyr god, utmerket, dyktig. Det handler om fysiske og moralske kvaliteter. Gud er god fordi han er perfekt i moralsk forstand. Men vi har dratt begrepet ned på vårt nivå, og så tolker vi tolker det som snillisme. Fordi at vi har ingenting i verden som vi kan sammenligne Guds godhet med. Fordi det er faktisk bare Gud selv som kvalifiseres til å kalles agathos. Så har vi, men vi ser til verden, og vi ser til det synlige. Er det noe jeg kan sammenligne det med her? Og når vi hører om et menneske som bare er god, da er det et snilt menneske, som kanskje er litt dum også. Litt sånn dumsnill. Og sånn som jeg var før da, ganske skadet, og ikke noe veldig ordentlig menneske. Hvis det var noen som var snille, så var det jo, da kunne jeg jo utnytte dem. Sant? Da kunne jeg tråkke på dem. Og, ja. Men det handler ikke om det. Det handler om at agathos, det er et uttrykk for Guds hellige rettferdighet. Ja. Og det sies at siden Gud er god, så sender han ingen i fortapelsen. Det er noe som kalles for universal frelse. Jeg er ikke sikkert alle har hørt om det, men siden Jesus døde på korset, en gang for alle, så har han gitt alle mennesker evig liv, helt uavhengig av om de vil ha noe med Gud å gjøre. Helt uavhengig av alle ting, fordi at alt er helt uten betingelser. Men det er jo riktig at Gud sender jo ingen i fortapelsen. Vi går jo dit selv. Med de valgene vi tar, så går vi dit selv. Og så er det et annet ord i Bibelen som brukes for Guds godhet. Det er Christotes. Jeg er ikke så rå i uttalelsen av gresk. Christotes, det betyr mildhet, vennlighet og godhet. Og det blir brukt i Romerne 2:4. Men forakter du hans rikdom på godhet, overbærenhet og tålmodighet? Skjønner du ikke at Guds godhet driver deg til omvendelse? Den godheten har en hensikt. Den skal drive oss til omvendelse. Romerne 11:22. Legg derfor merke til Guds godhet og strenghet. Overfor dem som falt, strenghet, men mot deg, godhet, hvis du da fortsetter i hans godhet. Ellers vil også du bli hogd av. Paulus balanserer Guds godhet med strenghet. Den godheten jeg snakker om, det er det motsatte av ondskap. Det er et mildt sinnelag. Men det er ikke så ensidig at det kommer i strid med Guds rettferdighet. Eller sannhet. Og vi er heller ikke kalt til å være så milde at det grenser til slapphet. Vi er ikke det. Så vi bør vite
hva vi snakker om når vi sier at Gud er god. Fordi han er perfekt i moralsk forstand. Og så er det sånn at både agathos og Christotes er åndens frukt. Begge de to ordene der blir brukt på grunntekst. Om åndens frukt er noe som skal vokse fram i livet vårt. Og så er det da nåde. Guds nåde. Tror vi at Guds nåde funker på en sånn måte at vi kan leve akkurat som vi vil? Det har jeg gjort. Jeg trodde det. Og det var totalt skivebom. Paulus sier jo det helt klart at hva da? Liksom skal vi bli værende i synden sånn at nåden kan bli enda større? Nei, langt herifra, sier Paulus. Det er ikke det det handler om. Altså, hele pakka er jo nåde. Jesus på korset, at han kom og at han sto i vårt sted den dagen da straffedommen gikk over all verdens synd, at han sto der i stedet for meg, at han ble såret for mine overtredelser, knus for min misgjerning, det at straffa ble lagt på han, det er nåde. Det er nåde. Det er ikke til å komme unna. Så vi er frelst av bare nåde. Det er ikke noe vi har fortjent. Det er en Guds gave. Titus 2,11. For Guds frelsende nåde til alle mennesker er åpenbart. Og denne nåden... Nei, det skal jeg ta etterpå. Den skal jeg ta etterpå. Det var 11 jeg sa nå. Ja. Det er jo ikke, nåden er jo ikke et middel som liksom flyter over hodene våre. Sånn en strøm av nåde hele tiden. Sånn at vi skal fortsette å leve sånn som vi levde før. Det er jo ikke det. For som det står videre i Titus 12, så er jo Guds nåde, det er jo kraften til å gjøre annerledes. Det står her at denne nåden oppdrar oss for at vi skal fornekte ugudelighet og verdslige lyster og leve edru, rettferdig og gudfryktig i den nåværende tidsalder. Det er ekte nåde. Men hva da når vi synder? For det skjer jo. Det er ingen som er perfekt 100% hele tiden, i hvert fall ikke i tale. Nei, da er det faktisk Guds barmhjertighet som reiser oss opp. Nåden er ikke involvert i det. Men nåden var der på forhånd, så vi kanskje kunne slippe å falle. Men når vi har falt, så er det Guds barmhjertighet som reiser oss opp. Men nåden, den trår inn når vi kommer til kort. Da trer den inn. Og det står i 2. Korinterbrev 12. Til 10. Men han sa til meg, min nåde er nok for deg, for min kraft blir fullendt i svakhet. Derfor vil jeg mest av alt rose meg av min svakhet, for at Kristi kraft kan ha rom hos meg. Derfor gleder jeg meg midt i min svakhet, i mishandling, i nød, i forfølgelser og angst for Kristi skyld, for når jeg er svak, da er jeg sterk. Guds kraft fullendes i svakhet. Ikke i synd, men i svakhet. De tingene som er nevnt her, mishandling, nød, forfølgelse, det er det som er svakhet. Så hva da med kjærligheten? Det er det noe jeg... Det har jeg tatt mange ganger med... Når jeg har hatt samlinger her på Evangeliesenteret, snakker om kjærligheten. Agape. Som verden ikke forstår, kan forstå, som ikke verden kan ta imot. Veldig vanskelig å forklare hva kjærlighet er. Men det er kanskje lettere å si hva det ikke er. Kjærlighet, det er ikke følelser.
Det er ikke svermeri eller forelskelse. Vi ser jo gjerne til verden for å finne noe å sammenligne det med. Og da er det jo det vi ser og hører. Kjærlighet. Det er forelskelse. Men forelskelse, det er jo noe helt annet. Det er jo faktisk en psykose. Det er faktisk forskere som har skannet menneskehjernen og finnet ut at det er det samme området i hjernen lyser når du er forelsket og når du er i en psykose. Så forelskelse er en psykoselignende tilstand. Man er halvveis hjernedød. Og det vet jeg. Det vet jeg, fordi at det er ikke så veldig lenge siden jeg var forelsket i han jeg er gift med. Og når du er liksom over 40 år og er forelsket, det er verste tilstand man kan komme i. Og det var en grusom tid, og jeg tenkte bare, kjære Gud, må det her gå over? For jeg holdt på med, da jobbet jeg som saksbehandler oppe i administrasjonen her, og jeg la internposten i kjøleskapet. Jeg ristet shaken min uten korken på. Jeg skulle kjøre til Sara på Hamar, og da hadde jeg på meg noen brune, grusomme tøfler mens jeg drev og kjørte. At det hodet var ikke med. Det fungerte ikke. Og så er det jo sånn da at forelskelsen, den går over. Forelskelsen går over. Så det lønner seg da å ikke gifte seg mens man er forelsket. Vent til den har gått over, sånn at man kan ta et stilling til og standpunkt til at det er sånn at jeg ser med mine egne øyne at det her er noe jeg kan leve med. Ikke sant? For det er jo sånn, når du skal finne deg noen å leve med, så får du ingen som er perfekt. Nei. Da må man velge noen som man med skavanker som man kan leve med i livet ut. Ikke sant? Da må man ta stilling til. Og det, når man har gjort det, ja, ok, ja, det jeg ser der, det er greit, det kan jeg leve med. Da begynner vi å snakke om kjærlighet. Ja, det er ekte kjærlighet mellom mann og kvinne. Når jeg tåler å være gift med en skikkelig rotekopp, mens jeg selv har en mild tvangslidelse. Men det som spiller en rolle, det er personlighet. Så det at han roter, det kunne jo vært mye verre, ikke sant? Så da valgte jeg det. Jeg velger det rotet der, fordi mannen har en så fin personlighet. Så da tar jeg litt rot. Så når da forelskelsen går over, da handler kjærligheten handler om valg. Det handler om forpliktelse. Og det er aktive handlinger. Så problemet er jo at vi flyr rundt og sier at Gud er kjærlighet, og så vet vi ikke selv hva kjærlighet er. Det er et problem. Det er faktisk ikke noe særlig lurt å evangelisere på den måten og si at Gud er kjærlighet. Fordi at ufrelste, de vet ikke hva kjærlighet er, for vi vet det knapt selv. Sant? Det man oppnår da er å få folk inn i et svermeri. Jeg opplevde det da jeg drev og ruset meg, at jeg kom jo til tro i 2001. Og det tok jo 5 år før jeg ble født på ny. Og jeg fikk presentert Jesus på den måten. Gud er kjærlighet. Og det var noe jeg trodde jeg visste hva var. Aha, ja. Så fint. Det fikk ingen konsekvenser for livet mitt. Absolutt ikke. Jeg omvendte meg ikke. Jeg fortsatte å ruse meg. Men når jeg ble møtt med ord om korset, det er det som er Guds kraft til frelse. Ja, da ble jeg født på ny. Og Jesus sier jo faktisk ikke i noen av misjonsbefalingene at vi skal gå rundt og si at han er kjærlighet, eller? Det er ikke det som var misjonsbefalingen. Han sier at vi skal gå ut i all verden og forkynne evangeliet, de gode nyhetene, om han, og gjøre disipler.
i det vi døper dem og lærer dem å holde alt det han har befalt. Jeg har også utviklet allergi mot ord som grenseløst og betingelsesløst. Guds kjærlighet og min kjærlighet setter grenser. Den gjør det. Guds grenser har vi her. Og ikke nok med det. Uansett om det dreier seg om Guds godhet, Guds nåde eller Guds kjærlighet, så finnes det noen kriterier. Det finnes noen betingelser. Det er sånn at det vi ikke ser, og det vi ser, det er forskjellige riker. Og et rike kan vi kalle for kongedømme, eller en verden. Men i hvert fall så har hvert kongedømme har en konge. Mørkets rike har djevelen til konge, og han har demoner. I Guds rike så er det Jesus som er konge. Og i hvert eneste kongerike så finnes det faktisk lover. Det finnes prinsipper, betingelser og kriterier. Men fordi vi lever på et veldig ubalansert kosthold, ordet. Derfor så drev jeg og prekte sånn for meg selv. At Jesus har frelst meg, og jeg elsker Jesus, og jeg leser og ber. Og så er det jo ikke noe mer enn det. Da er det liksom det. Da er det tut å kjøre. Det var sånn jeg var. Men det er ikke sånn at det finnes nåde til å ikke innfri betingelsene. Jeg har ikke undersøkt, men jeg tror ikke det er veldig mange løfter i Bibelen som ikke har et kriterie knyttet til seg. En betingelse for å ta det ut. Så det finnes ikke nåde til å la være å innfri betingelsene for løftene i Guds ord. Gud trer ikke løftene over hodet mitt hvis ikke jeg har gjort det jeg må gjøre. Galaterne 6:7. Kanskje, nei. Nei. Jo. 6:7. La dere ikke forføre. Gud lar seg ikke spotte. Det et menneske sår, skal han også høste. Det er et prinsipp. Hvis vi vil ha noe fint, da må vi så i ånden. Det kommer en høst av alt vi sier og gjør. Er det sånn at det er hvem som helst som får nyte godt av Guds godhet? Vi leste jo Romerne 11:22, det kan jeg ta en gang til. Romerne 11:22. Legg derfor merke til Guds godhet og strenghet. Overfor dem som falt strenghet, men mot deg godhet. Hvis du da fortsetter i Guds godhet. Det høres jammen meg ut for meg som at det er et kriterie. At vi må fortsette i Guds godhet. Og salme 31:20. Og nå leser jeg bare litt. Jeg kan liksom ikke ta alle. Det står også flere steder, men det får dere bare undersøke selv. Salme 31:20. Så står det. Hvor stor din godhet er, som du har gjemt for dem som frykter deg. Som du har beredt for den som tar sin tilflukt til deg, for øynene på menneskenes barn. Det hørtes veldig ut som det var et kriterie der også. Og når det gjelder
kjærlighet. Altså den løgnen som jeg trodde på, det var en del av det var liksom Gud er kjærlighet. Ja, det står i Guds ord, og han er det. Men det står i en kontekst. Man kan ikke ta et ord ut av kontekst og gjøre det til en teologi. Det står i en kontekst hvor Johannes snakker om at hvis vi hater vår bror, da er vi fortsatt i mørket. Fordi det oppfordres til at vi skal elske hverandre. Fordi vi er barn av Gud. Og når Gud er kjærlighet, så skal vi være lysets barn. Vi skal være Guds barn og elske hverandre. Så tatt ut av kontekst og gjort til en egen teologi, blir det veldig, veldig feil. Og det er jo sånn at Guds kjærlighet har jo faktisk aldri hindret han i å fullføre dommen. Det var ikke det. Han sa til Israel, «Med en evig kjærlighet har jeg elsket deg», til profeten Jeremia. Men gjennom den samme profeten, så gjennomførte han dommen. Så Guds kjærlighet, det hindrer ikke Gud å gjennomføre sine planer eller dommer. Og den hever oss ikke opp over alle betingelsene i Guds ord. Og Gud sier også det at han elsker dem som jager etter rettferdighet. Og så sier han også at jeg elsker de som elsker meg. Og Jesus sier i Johannes 14:21, det er så mye bibelvers at det går helt rundt for meg. Johannes 14:21. Den som har mine bud og holder dem, han er den som elsker meg. Og den som elsker meg skal bli elsket av min far, og jeg skal elske ham og åpenbare meg for ham. Er det hvem som helst som mottar nåde? Salomos ordspråk 3:34. Sannelig, han spotter spotterne, men de ydmyke gir han nåde. Jakob 4:6. Gud står de stolte imot, men de ydmyke får nåde. Jeg hadde liksom en oppfatning at Gud hadde behag i livet mitt, uansett hva jeg drev med, og uansett hvordan jeg behandlet han. Og at jeg tenkte at jeg var 100% beskyttet hele tiden. Helt uavhengig. Helt uavhengig av min egen innstilling. Men er det sånn at han er nær hvem som helst hele tiden? Salme 145, 18-20. Herren er nær hos alle som påkaller ham, hos alle som kaller på ham i sannhet. Han skal oppfylle deres trang som frykter ham. Han skal høre deres nødrop og frelse dem. Herren bevarer alle som elsker ham, men alle ugudelige skal han ødelegge. Salme 147:11.
Herren har behag i dem som frykter ham, i dem som setter sitt håp til hans miskunnhet. Salme 34, 19. Herren er nær hos dem som har et sønderbrutt hjerte, og den som har en sønderknust ånd, frelser han. Ydmykhet. Hva da med tilgivelse? I 1. Johannes 1, 9. Så står det, dersom vi bekjenner våre synder, da er han trofast og rettferdig. Så han tilgir oss syndene og renser oss fra all urett. Det er et kriterie. Dersom vi bekjenner våre synder, da er han trofast og rettferdig. Matteus 6, 14. Det er det Jesus som sier. For dersom dere tilgir menneskene deres overtredelser, da skal deres himmelske far også tilgi dere. Det høres også ut som et kriterie. Det er ikke noe før og etter Kristi kors når det gjelder prinsippene i Guds ord, når det gjelder de åndelige lovene, når det gjelder betingelsene knyttet til løfter. Det er ikke noe før og etter korset. Jeg har hørt det nå. Ja, alt det der sa jo Jesus før korset. Så er det sånn at hvis jeg hadde forholdt meg til trafikkloven, på samme måte som jeg har forholdt meg til loven i Guds ord. Innimellom. Da hadde jeg kanskje ikke stått her. Altså, når du skal kjøre bil, da, så må du jo overholde trafikkreglene. Eller så er det sånn at i beste fall så kommer du til rådet, og så blir du arrestert. I verste fall så kommer du litt lenger, og så, men du avgår med døden. Og vi har ikke noen problemer med å forholde oss til trafikkreglene. Sant? Det er også åndelige lover som vi må forholde oss til. Og så er det sånn at hvis du vil ha noe fint, da må du si noe fint. Salomos ordspråk 18:21. Der står det at død og liv er i tungens makt, og de som elsker den, eller gjerne bruker den, står det i noen oversettelser da, skal ete frukten av den. Vi skal det, og vi gjør det. Og så står det også i Salomos ordspråk 21-23 at den som vokter sin munn og sin tunge bevarer sin sjel fra trengsler. Det er lurt også å bite seg merke i alle de bibelversene som det står «den som». For da er det et kriterie. Så når vi kommer i trengsler, da, så blir vi gjerne sure på Gud. Vi blir sure på Gud fordi at han ikke ordner opp i problemene våre. Ja, men jeg har jo bedt om hjelp. Ja, men jeg har jo ikke oppfylt kriteriene. Og så anklager jeg Gud, da, vet du, på grunn av konsekvensen av mine egne handlinger. Jeg har gjort det før. Det er konsekvensen av mine valg. For det er jo sånn at, som Paulus sier, at vi har lov til alt, men det er ikke alt som gagner. Vi er faktisk fri til å velge, men vi er ikke fri fra konsekvensen av de valgene vi tar. Det er sånn at Jesus har tilveiebrakt alt på korset. Det han gjorde der den dagen, da skjedde det en total utveksling.
Han tok alt vårt på seg, og vi har fått alt hans. Det er, og vi har noen stillinger innenfor Gud. Vi er plassert i Kristus. Vi er rettferdiggjort. Vi er tilgitt. Men det fratar oss ikke ansvaret. Selv om jeg er rettferdiggjort, så fratar ikke det meg ansvaret å jage etter rettferdighet. Og selv om jeg er tilgitt, jeg tok imot Jesus en gang, jeg ble tilgitt mine synder, så hvis jeg fortsetter å synde, ja, da har jeg jo et ansvar om å gjøre opp saken min. Hvis det er mennesker i noe verdt, så vil jeg jo be om tilgivelse. Og så vil jeg jo be Gud om tilgivelse. Jeg vil omvende meg. Og bekjenne mine synder. Jesus sier også det at søk først Guds rike og hans rettferdighet. Så hvis det ikke var noe mer for oss å hente der enn den rettferdiggjørelsen som Jesus har skaffet på korset, hvorfor i all verden sa han da at vi skulle søke hans rettferdighet? Så for selv om alt er til veiebrakt på korset, så er det liksom mer å hente. Det er ting å innta. Det er en helliggjørelse, det er en prosess. Men så er det jo sånn at hvis man prøver å formidle da, at Gud har satt noen krav i forhold til løftene, for det er det det er. Det er jo, vi kan kalle det krav. Da hagler beskyldningen om religiøsitet. Og hvis man nekter å gå på kompromiss med Guds ord, da er man rigid. Og det er en sånn ånd av forfølgelse. Religiøsitet handler om helt andre ting. Jeg tror at Guds ord, alt Guds ord er sant. Og jeg legger merke til at mange løfter har kriterier knyttet til seg. Betingelser eller krav. For at jeg skulle ta dem ut, så er det en holdning som jeg må innta. Eller. Religiøsitet, det tenker jeg på, det er et ytre skuespill. Det er en tilsynelatende hellighet på utsida, men som ikke samsvarer med det som er på innsida. Det er jo sånn at hvis man skal bli frelst og født på ny, så er det jo faktisk noen krav. Tro, omvendelse, dåp, så skal man få den hellige ånds gave. Og skal man bli redda for evigheten? Jeg har ikke noe tro på en gang frelst, alltid frelst, eller? Fordi Bibelen sier noe helt annet. Matteus 24, 13. Men den som holder ut helt til enden, skal bli frelst. Det er helt klart at det er noe mer. Det er noe mer her enn bare å be en frelsesbønn. En gang i livet. Og det er jo rart at vi sier jo det. Det er ikke religion, men det er relasjon. Så vi vet jo det at vi står i en relasjon til den levende Gud. Vi har et forhold til den levende Gud. Og så er det jo rart at vi tenker at Gud er en person som ikke setter noen betingelser for det forholdet. Jeg vet ikke helt det, men har ikke du noen betingelser i forhold til ektefellen din? I ingenting, liksom? Det har jeg. Jeg har det. Hvis kjærligheten din er uten betingelser, da er Adam tilbake i paradiset, for å si sånn. Jeg har tre kriterier for mitt ekteskap. Det er tre ting jeg ikke tolererer, og som jeg ikke kan leve med. Det er vold, det er utroskap, og det er rus. Det er noen kjøreregler som ikke jeg kan leve med
under og i. Og hvis vi skal finne disse kjørereglene, det er ikke bare tut og kjør. Kristenlivet er ikke bare tut og kjør. Kjørereglene står her. Så man bruker et litt menneskelig ord. Da må vi lese boka. Sant? Og Gud, han er ikke bare kjærlighet og nåde. Han er det også. Han har mange kvaliteter. En av hans kvaliteter er at han er en nidkjær Gud. Og ordet nidkjærhet, det betyr brennende iver for det som er hellig. Det er jo meningen om at vi fortsatt er her nede. Det er helliggjørelsen. Sinnets fornyelse. Sjelens frelse. Det er den prosessen vi kommer inn i etter at vi er født på ny. Fordi sjelen vår blir ikke født på ny i et nu. Den må gjennom en prosess. Og kanskje vi bare skal be for og med hverandre i dag om fornyelse. Og spesielt at vi får en lidenskap for Guds ord. Og for å si det sånn da, selv om jeg visste hva som sto her, så gikk jeg feil. Tok jeg imot løgn. Og det ble så gærent at hadde det gått noe særlig lenger, så hadde jeg utslukket den hellige ånd. Jeg ble frekk. Av den forkynnelsen jeg satt under, så ble jeg frekk. Jeg var sånn, ja nei, du må jo bare ta deg. Du må bare ta meg imot Gud, for jeg er jo ungen din. Så det var jo ikke, jeg kom jo aldri i ydmykhet. Jeg kom aldri framfor Gud med ærbødighet. Mistet helt Guds frykten. Men jeg fikk nåde til å omvende meg. Takk Gud at det fantes rom til omvendelse. Det er jeg veldig, veldig takknemlig for. Ikke, tar det ikke som en selvfølge å få stå her i dag. Men det jeg var igjennom, ja, de 3 årene der i hvert fall, så er jeg ekstremt takknemlig for at det fantes rom til omvendelse. Og at jeg fikk nåde til å omvende meg, rett og slett. Det har tatt lang tid å komme helt ut i frihet, fordi, ja, jeg vet ikke, den løgnen, den gjorde noe med troen min, for det første. Ikke den troen som sier at jeg vet at Gud finnes, og jeg vet at Jesus døde på et kors for meg. Det er den troen som altså, det er den fulle tilliten til Gud. Den barnslige fulle tilliten til Gud. Den ble borte. Men troen på at han finnes, den ble ikke borte. Men den frelser oss ikke. Den troen frelser oss ikke. Djevelen også tror, dæmonene tror, og de skjelver, står det. Den troen jeg snakker om, det er en tillit til Gud. Fordi vi står i en relasjon til han. Ja, takk, Jesus. Jeg takker deg, Jesus Kristus, for ditt ord. Jeg takker deg for at ditt ord, det er ikke hodekunnskap. Det er liv, og det er ånd. Jeg takker deg for helheten i ditt ord. Jeg takker deg for åpenbaring i ditt ord. Og nå bare ber jeg for oss alle at du skal tenne opp en ny lidenskap for ditt ord, Jesus Kristus. Det er ikke bare for noen enkelte, men du vil at alle de som tilhører deg, at vi skal spise av ditt ord. Det er vårt daglig brød. Du vil at vi skal se deg som du er, ikke som den vi tror at du er. For du har sagt at
Dette er det evige liv, at vi kjenner deg, den eneste sanne Gud, og han som du utsendte. Og hvordan kan vi si at vi kjenner deg, Jesus, hvis vi plukker deg fra hverandre? Og forkaster ditt ord. Fordi du er ordet, Jesus. Ditt navn er Guds ord. Derfor så kan vi ikke plukke ditt ord fra hverandre. For da plukker vi deg fra hverandre, Herre. Så jeg bare ber om nåde for mitt liv. Større lidenskap for ditt ord. I Jesu navn. Amen.